Y el teléfono. Har du måttet hest den, du? Ja. De hestene her? Ja. Og hva fikk de å spise for noe? Gulrot og potet. Gulrot og potet, likte de det? Ja, bare ikke kom bort til strømgjæret, for det gjør litt vondt. Hestegg! Nei, du kom bort til meg.